vending på vänster kant. Matija Spikic. Och så keeper. Små magino. Det är konkurrensboll av Spikic. Då bokar för att få lov att skåra I angrepp också. Ja. Det ser det ut som Lindstrand har rygg. Spikic. Good. Tidlig. Det gir Kolstad en mulighet. Spikic redder skuddet fra Rønningen. Spikic redder. Ny redning av Spikic. Kontring. Stopp! Litt av blom. Så kunde det varit intressant att sett Kulsans. Heldigvis det en räddning av Spikic. På Torsny ikke nok med at den bommer framme, men han direkte årsaken til at Kolstad får KRS inn I kampen. Vi ser, ja. Redning av Spikic, kontring. Og for Langland en kontringsmulighet. Spikic leder. Nydelig redning av Spikic. Og retur. Og Spikic fram på. Sjekker, men Spikic redder kontringsball til Edland. Ett håndsmot.